Mitt navn er Knut Lammenes, og jeg har vært med på, og fått vært med på, et opplegg som Stavanger kommune har. Leve hele livet. Det går ut på trening og holde seg i aktivitet. Og bli bedre for å kunne klare å bo alene. Her i Stavanger kommune har de testet ut konseptet hverdagsrehabilitering, som skal gjøre eldre i stand til å klare seg godt hjemme. Prosjektet har fått navnet Leve hele livet. Hos frisøren har vært å spise på dagsenter, men har vært... Rundt bordet i Leve hele livet-teamet sitter hjemmetjenesten, hjemmesykepleie, ergoterapeuter og fysioterapeuter. Sammen med brukeren lager de en plan for hverdagsrehabiliteringen, basert på brukernes egne ønsker for sine egne liv. Hverdagsrehabilitering er en intensiv periode hvor man kan si man investerer i et funksjonsløft. Det betyr at man i stedet for å få kompenserende pleie, det kan være hjemmesykepleie, det kan være hjemmehjelp, i stedet for at noen kommer og gjør noe for deg, så er det du blir trenet og støttet i å kunne klare dette selv. Anette og Caroline er på vei til Knut Lammenes, en 87 år gammel mann som har vært ganske dårlig, men som nå har satt seg som mål at han vil gå på tur, gå i trapper og komme seg opp fra gulvet på egen hånd om uhellet skulle være ute. Hei, hei! Hei, hei, Knut! Ser du med deg i dag? Det er veldig bra. Ja, det har jo betydd at jeg har kommet meg ganske betraktelig i forhold til det som jeg var. Jeg var nok så langt nede, jeg var det. Det at brukeren blir ansvarliggjort handler mye om en mestringsfølelse. De ser hva som er mulig. Vi er oppe på 0,niks. Veldig bra. Og det tenker jeg er en del av holdningsendringsprosessen. Fra å ikke vite hva som er mulig til å faktisk få øynene opp for hva de selv kan klare. Så nå har du falt og ramlet. Ja. På magen. Hva gjør du da? Å gå og komme opp og opp trapper. Og det er blitt mye lettere nå etter den treningen. Ja, flott. Kjempebra. Bare sett deg på stolen. Altså. Det kunne du ikke før. Nei, det kunne du ikke før. Så det har jo betydd at jeg føler det bedre. Føler meg bedre i det hele tatt. Ja vel. Ja. Bra jobba, og så får du ha en fin dag videre. Jo, takk. Så ses vi i morgen. Ja, jeg har kommet meg veldig godt. Og det vil jeg takke dere at disse damene som har instruert meg, og de er flinke i det hele tatt, alle sammen. Det er de. Til høsten er det slutt på pilotprosjektet. Da skal hverdagsrehabilitering rulles ut i hele Stavanger kommune som et permanent tilbud.